Leksjon 1. Viktigste matvarer. Morgen, Anna. Jeg fikk også litt melk, brød og egg. Fant du alt du trengte? Hei John, det gjorde jeg. Jeg klarte å få tak i ingrediensene til middag i kveld. Det er flott å høre. Hva planlegger du å lage mat? Jeg lager en solid grønnsakssuppe. Den er perfekt for dette kjølige været. Høres trøstende ut. Jeg elsker en god suppe, spesielt når den er hjemmelaget. Absolutt. Det er så mye sunnere enn butikkjøpte alternativer. Tilsetter du noen spesielle krydder eller urter for å forsterke smaken? Ja. Jeg pleier å tilsette timian og rosmarin. Det gir suppen en nydelig aroma. Den kombinasjonen må jeg prøve. Friske urter gjør virkelig en forskjell i retter. Leksjon 2. Kundehjelp. Hei Anna, jeg ville be om hjelp med noe. Hei John, selvfølgelig. Er det noe annet jeg kan hjelpe deg med? Jeg prøver å organisere timeplanen min for uken, men jeg er litt overveldet. Det kan jeg hjelpe med. Har du tenkt på å prioritere oppgavene dine? Det er en god idé. Jeg blir ofte på sidespor av mindre viktige ting. Det skjer med de beste av oss. Å lage en liste kan hjelpe deg med å holde fokus. Det skal jeg definitivt prøve. Hvordan organiserer du vanligvis oppgavene dine? Jeg kategoriserer dem basert på at det haster og viktig. Det hjelper meg å takle det som trenger oppmerksomhet først. Det gir mening. Jeg skal prøve det og se om det forbedrer produktiviteten min. Leksjon 3. Finne den perfekte passformen. Hei Anna, jeg ser etter jeans i størrelse 28. Hei John, la meg sjekke stativet for deg. Hvilken stil er du interessert i? Jeg foretrekker en slim fit. Det er mer behagelig for mine daglige aktiviteter. Det høres fint ut. Slim fit jeans kan være ganske allsidig. Har du en bestemt farge i tankene? Jeg går vanligvis for klassisk blått, men jeg er åpen for å prøve svart også. Begge er gode valg. De kan enkelt kombineres med forskjellige antrekk. Nøyaktig. Jeg liker å holde garderoben min enkel, men stilig. Har du funnet noen gode jeans i det siste? Jeg kjøpte nylig et par slitte jeans. De gir et trendy utseende samtidig som de er komfortable. Distressed jeans kan gi karakter. Jeg bør vurdere den stilen også. Definitivt. Og hvis du ikke finner størrelse 28, kan du be om hjelp også hjelpe deg med å finne riktig passform. Godt poeng. Jeg skal huske å spørre om jeg ikke finner det jeg trenger. Leksjon 4. Omfavne selvbildet. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvor mange bekymringer folk har for det fysiske utseendet. Hei John, det er et interessant tema. De fleste vil gjerne ha et ideelt utseende. Ekte? Det virker som det er et konstant press for å oppfylle visse skjønnhetsstandarder. Ja, og det kan være slitsomt. Det er viktig å omfavne vår egenart i stedet. Jeg er helt enig. Å feire vår individualitet kan føre til større selvaksept. Nøyaktig.
Sosiale medier skildrer ofte urealistiske bilder, som kan påvirke selvtilliten vår. Det gjør det. Å ta pauser fra sosiale medier kan hjelpe oss med å fokusere på våre virkelige liv og egenverdi. Absolutt. Å omgi oss med positive påvirkninger er nøkkelen til å bygge et sunt selvbilde. Godt sagt. La oss minne hverandre på å sette pris på hvem vi er, feil og alt. Leksjon 5. Forstå publikummet ditt. Hei Anna, jeg har tenkt på markedsføringsstrategien vår. Hei John, det er et viktig tema. Vi må identifisere målgruppen og deres preferanser. Høyre. Å forstå publikummet vårt bidrar til å skreddersy budskapene våre mer effektivt. Nøyaktig. Vi bør gjennomføre undersøkelser eller samle tilbakemeldinger for å vite hva de virkelig ønsker. Flott idé. Dette vil gjøre oss i stand til å lage innhold som resonerer med dem. Analyser av demografiske data kan også gi innsikt i deres interesser og atferd. Ja. Det er viktig å tilpasse tilnærmingen vår basert på disse funnene. Å holde øye med trender kan hjelpe oss å holde oss relevante i markedet. Avtalt. La oss samle ideene våre og utvikle en omfattende plan for å nå publikummet vårt effektivt. Leksjon 6. Den perfekte piknikdagen. Hei Anna, hvordan er været i dag? Det er ganske sol, er det ikke? Hei John, ja, det er det. Solskinnet gjør den perfekt for en piknik i parken. Absolutt. Har du noen favorittpiknikplasser i tankene? Jeg elsker den botaniske hagen. Blomstene er vakre, og det er vanligvis ikke for overfylt. Det høres deilig ut. Hva pleier du å pakke til en piknik? Jeg liker å ta med smørbrød, frisk frukt og noen forfriskende drinker. Hva med deg? Jeg pleier å pakke snacks som ost og kjeks, sammen med noen hjemmelagde kaker. Enam? De høres herlige ut. Vi bør lage en liste over ting å ta med. Flott idé. La oss også vurdere noen utendørsspill og nyte mens vi er der. Det ville gjort det enda morsommere. En frisbee eller et teppe for å slappe av høres perfekt ut. Jeg kan ikke vente. Det vil være en fantastisk måte å nyte det solfylte været og hverandres selskap. Leksjon 7. Omfavne lokal kultur. Morgen, Anna, når jeg reiser, prøver jeg alltid å fordype meg i den lokale kulturen. Hei John, det er en fantastisk tilnærming. Det forbedrer virkelig reiseopplevelsen. Absolutt. Å prøve lokal gatemat er en av mine favorittmåter å få kontakt med et sted. Jeg er enig. Gatemat gjenspeiler ofte de autentiske smakene i regionen. Har du en favorittrett? Jeg elsker taco når jeg er i Mexico. De smaker så friskt og levende. Det høres deilig ut. Jeg liker å prøve lokale bakverk når jeg er i Europa. De er alltid en godbit. Samhandling med lokalbefolkningen kan også gi god innsikt i deres tradisjoner. Ja. Å engasjere seg i samtaler kan føre til fantastiske anbefalinger for skjulte perler. Nøyaktig.
Det handler om å omfavne opplevelsen og lære av de rundt oss. Leksjon 8. Betydningen av løfter. Hei, Anna. Jeg har tenkt på betydningen av løfter i livene våre og i lovene våre. Hei, John. Det er et spennende tema. Løfter danner grunnlaget for tillit og relasjoner. Absolutt. Selv om nasjonen vår noen ganger har stoppet opp og noen ganger forsinket med å holde løfter, må vi følge opp. Ja, det er viktig for å opprettholde troverdighet og sikre rettferdighet. Hvordan tror du vi kan oppmuntre til ansvarlighet? Jeg tror å fremme åpen kommunikasjon er nøkkelen. Folk bør føle seg komfortable med å diskutere sine forpliktelser. Jeg er enig. Åpenhet gir bedre forståelse og samarbeid. I tillegg kan lære verdien av løfter fra en ung alder innpode integritet i fremtidige generasjoner. Godt sagt. Det er avgjørende for å bygge et samfunn basert på gjensidig respekt og samarbeid. La oss håpe at vi alle kan strebe etter å holde løftene våre, både personlig og kollektivt. Leksjon 9. Forutse en kunstnerisk helg. Hei, Anna. Det gleder meg til kunsthelgen vår. Hei, John. Jeg også. Det blir en forfriskende pause fra vår vanlige rutine. Absolutt. Jeg gleder meg til å utforske galleriene og kanskje til og med prøve å male selv. Det høres spennende ut. Har du noen gang malt før, eller blir dette en ny opplevelse for deg? Jeg har tuslet litt, men jeg er definitivt ingen ekspert. Det blir gøy å lære sammen. Å lære sammen er den beste delen. Hva slags kunst er du mest interessert i? Jeg er fascinert av abstrakt kunst. Det virker så uttrykksfullt og åpent for tolkning. Jeg elsker abstrakt kunst også. Det gir så mye kreativitet. Har du en favorittartist? Jeg liker Claude Monet. Han er veldig kjent. Jeg er en stor fan av Claude Monet. Hans bruk av farger og lys er bare fascinerende. Monets arbeid er vakkert. Vi bør definitivt besøke et sted som har impresjonistisk kunst denne helgen. Leksjon 10. Reisearrangementer. Morgen, Anna. Jeg hørte at de tilbyr overnatting og måltidskuponger for vår kommende tur. Hei, John. Det er bra. Vi kan i det minste spare litt penger på mat og losji. Nøyaktig. Måtte du bestille overnattingene selv, eller ble de ordnet for deg? De ble ordnet for meg, noe som gjorde planleggingen mye enklere. Hva med deg? Jeg måtte bestille min, men jeg fant mye på nettet. Det er alltid hyggelig å spare penger. Absolutt. Å finne gode tilbud kan virkelig forbedre reiseopplevelsen. Høyre. Planlegger du å utforske det lokale kjøkkenet mens vi er der? Definitivt. Jeg tror alltid å prøve lokale retter er en av de beste delene av å reise. Jeg er enig. Jeg gleder meg til å smake på de lokale smakene og kanskje bringe tilbake noen oppskrifter. Leksjon 11. Å verne om minner. Hei, Anna. Det er så viktig å verne om å huske reiseopplevelsene våre. Hei, John.
Jeg er glad for å høre det. Disse minnene former ofte våre perspektiver. Nøyaktig. De gir historier som vi kan dele med andre. Har du et favoritt-reiseminne? Ja, å besøke de gamle ruinene i Roma var uforglemmelig. Historien var så håndgripelig. Det høres utrolig ut. Jeg husker at jeg gikk på fjellet og følte meg helt i fred. Naturen har en måte å jorde oss på, ikke sant? Noen fremtidige reiseplaner i horisonten? Jeg vurderer en reise til Japan. Jeg vil oppleve kulturen og kirsebærblomstringen. Det ville vært fantastisk. Japan har en så rik kultur og deilig mat. Absolutt. Jeg håper å få mange flere gode minner på den turen. Leksjon 12. Virkningen av arbeidsstiler. Hei, Anna. Jeg har lagt merke til at når jeg jobber i korte støt, føler jeg at jeg får gjort mer på den måten. Hei, John. Virkelig. Jeg har hørt at det faktisk kan redusere produktiviteten for noen mennesker. Det er interessant. Jeg lurer på om det avhenger av den enkeltes arbeidsstil. Definitivt. Noen trives med struktur, mens andre trenger fleksibilitet for å holde seg motivert. Nøyaktig. Jeg opplever at å stille inn en tidtaker for fokuserte arbeidsakter hjelper meg å holde på oppgaven. Det er en smart teknikk. Det skaper en følelse av at det haster, noe som kan være svært effektivt. Høyre. I tillegg holder det å ta regelmessige pauser tankene mine friske. Hvordan pleier du å disponere tiden din? Jeg foretrekker å lage en detaljert tidsplan. Å vite hva jeg trenger å gjøre holder meg organisert. Det høres produktivt ut. Synes du det hjelper deg å unngå utsettelse? Ja, det gjør det. Å ha en klar plan gjør det lettere å holde seg i rute. Jeg tror jeg burde prøve en mer strukturert tilnærming og se hvordan det fungerer for meg. Leksjon 13. Historien om landet. Morgen, Anna. Visste du at dette området en gang var eid av noen få velstående utleiere? Hei, John. Virkelig? Det visste jeg ikke. Hva skjedde med landet? Huseierne bestemte at de kunne tjene mer penger på jorda hvis de kastet ut leietakerne. Det er uheldig. Utkastelse kan ha en så dyp innvirkning på lokalsamfunn. Absolutt. Det fortrenger ofte familier og forstyrrer lokal kultur. Det er trist å tenke på menneskene som mister hjemmene sine. Var det noen protester mot det? Ja, det var det. Samfunnet kom sammen for å kjempe for rettighetene deres, noe som er inspirerende. Det er godt å høre. Noen ganger kan kollektiv handling føre til positive endringer. Nøyaktig. Det er viktig for folk å stå opp for det de tror på. Leksjon 14. Etablere en morgenrutine. Hei, Anna, det er flott. Jeg har tenkt å etablere en morgenrutine selv. Hei, John. Morgenrutiner kan virkelig sette en positiv tone for dagen. Hva har du i tankene? Jeg tenker på å inkludere trening, en sunn frokost og litt lesing. Det høres ut som en fantastisk plan. Trening kan øke energinivået og forbedre fokus. Nøyaktig.
Jeg har hørt at å ha en konsekvent rutine også kan redusere stress. Absolutt. Det gir deg en følelse av kontroll og prestasjon helt fra starten. Jeg ønsker også å inkludere litt tid til mindfulness eller meditasjon. Det er en fantastisk idé. Det kan hjelpe deg med å sentrere tankene dine og øke klarheten. Jeg må begynne i det små og gradvis bygge videre på rutinen min. Noen tips for å holde seg til det? Å føre en journal for å spore fremgangen din kan være veldig motiverende. Dessuten, ikke vær for hard mot deg selv. Godt råd. Jeg er spent på å starte denne reisen og se hvordan den forandrer morgenene mine. Leksjon 15. Viktigste matvarer. Hei Anna, jeg tenkte på å lage en liste over pantry-stifter for vår neste dagligvaretur. Hei John, det er en god idé. Hvilke stifter synes du vi bør inkludere? Jeg tror vi bør starte med varer som ris, pasta og hermetiske bønner. De er veldig allsidige. Absolutt. Og ikke glem krydder og oljer, de kan virkelig forbedre smaker i matlagingen vår. Høyre. Hvordan pleier du å frakte alle dagligvarer hjem? Jeg liker å bruke gjenbruksposer. De er lettere å bære og mer miljøvennlige. Det er smart. Noen ganger sliter jeg med tunge sekker. Jeg må kanskje investere i en solid handlekurv. En vogn høres nyttig ut, spesielt for større turer. Det hjelper også å fordele vekten jevnt. Nøyaktig. Jeg opplever at planlegging fremover gjør dagligvarehandelen mye mer effektiv. Leksjon 16. Utfordre status quo. Morgen, Anna. Har du hørt om Didrikson og hennes utfordringer til EUs utdaterte regler? Hei John, ja. Det er inspirerende hvordan hun nektet å godta de utdaterte forskriftene. Absolutt. Hennes besluttsomhet til å gå inn for endring er prisverdig. Det er det virkelig. Å utfordre status quo krever mye mot og overbevisning. Definitivt. Didrikson satte en presedens for fremtidige idrettsutøvere til å kjempe for rettighetene deres. Nøyaktig. Det er viktig for idrettsorganisasjoner å utvikle seg med tiden. Jeg er enig. Ved å utfordre disse reglene banet Didrikson vei for større likestilling i idretten. Ja, og det oppmuntrer andre til å stå opp for det de tror på også. Det er utrolig hvordan en persons handlinger kan skape en ringvirkning for endring. Leksjon 17. Utvide sirkelen vår. Hei Anna, piknikplanene våre er i ferd med å forme seg. Bør vi invitere noen andre til å bli med oss? Hei John, det høres bra ut. Kanskje våre venner fra engelskklassen har lyst til å bli med? Det er en fantastisk idé. De kan ha glede av utflukten, og det kan være en morsom sjanse til å øve på engelsk. Nøyaktig. I tillegg er det alltid hyggelig å sosialisere seg utenfor klasserommet. Tror du de ville være interessert i å ta med mat eller spill? Jeg vedder på at de ville. Det kan gjøre pikniken enda mer livlig og interaktiv. Godt poeng. Jeg sender ut en melding og ser hvem som er interessert i å bli med oss. Perfekt. Jeg også.
Jeg ser frem Det til vil en være morsom en dag flott fylt med mulighet mat og til å latter. styrke vennskapene våre. Leksjon 18. Hold deg solsikker. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å holde seg beskyttet mot solen. Hei, John. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å bruke solkrem er alltid avgjørende for hudens helse. Nøyaktig. Jeg opplever også at det hjelper mye å bruke hatter og solbriller. Det er flotte tillegg. En bredbremmet hatt kan virkelig skjerme ansiktet ditt mot skadelige stråler. Høyre. Og det er viktig å bruke solkrem på nytt med noen få timers mellomrom, spesielt når du er utendørs. Absolutt. Mange glemmer det, noe som kan føre til solbrenthet. Forhåpentligvis fortsetter bevisstheten rundt solsikkerhet å vokse. Ja, opplæring om risikoen ved UV-eksponering er viktig for alle. Det handler om å ta de små skrittene for å beskytte oss selv og nyte naturen trygt. Leksjon 19. Omfavne det uvanlige. Morgen, Anna. Jeg hørte at de kommer til å ha skumle lyder fra en båndopptaker i arrangementet neste uke. Hei, John. Virkelig? Det høres spennende ut. Hva er hensikten med disse lydene? Det er en del av et kreativt prosjekt for å vekke følelser. Det er imidlertid bare noen få dager i måneden. Det er fascinerende. Å engasjere publikum gjennom uvanlige lyder kan være ganske effektivt. Nøyaktig. Det er en unik måte å skape en oppslukende opplevelse på. Har du noen gang deltatt på noe lignende? Jeg har. Jeg dro til en kunstinstallasjon der lyd spilte en stor rolle i den generelle atmosfæren. Høres fantastisk ut. Det kan virkelig endre oppfatningen av kunsten, tror du ikke? Definitivt. Lyder kan fremkalle minner og følelser som det visuelle alene kanskje ikke. Jeg er spent på å se hvordan de inkorporerer de skumle lydene i arrangementet. Leksjon 20. Lage en morgenrutine. Hei, Anna. Jeg har tenkt at det høres ut som en godt planlagt morgenrutine du har. Hei, John. Takk. Jeg prøver å gjøre det produktivt, men likevel hyggelig. Hva med deg? Jeg burde prøve å inkludere noen av disse elementene i morgenene mine. Hva anbefaler du? Å starte med litt tøying eller yoga kan virkelig gi deg energi for dagen. Det høres fint ut. Jeg må også fokusere på å spise en sunn frokost. Absolutt. Et næringsrikt måltid kan sette i gang stoffskiftet og forbedre konsentrasjonen. Jeg har hørt at planlegging kvelden før også kan bidra til å effektivisere morgenrutinen. Ja, å forberede antrekket og måltidene på forhånd kan spare mye tid. Det skal jeg definitivt prøve. Det kan hjelpe meg til å føle meg mer organisert og mindre stresset. Leksjon 21. Travle dager fremover. Hei, Anna. Høres ut som vi begge har travle dager foran oss. Hei, John. Ja. Jeg har full timeplan med møter og oppgaver i kø. Samme her. Jeg prøver å prioritere oppgavene mine for å holde meg organisert. Det er en smart tilnærming. Hvordan prioriterer du vanligvis hva du skal ta tak i først? Jeg lager ofte en huskeliste og rangerer oppgaver etter at det haster og viktig. Flott idé.
Jeg liker å bruke en planlegger for å visualisere dagen min. Det hjelper meg å holde fokus. Det er en verdifull teknikk. Forhåpentligvis kan vi begge klare å få alt gjort effektivt. Faktisk. Og hvis vi holder hverandre ansvarlige, kan det gjøre ting lettere. Absolutt. La oss sjekke inn med hverandre senere for å se hvordan vi utvikler oss. Leksjon 22. Navigere i nye opplevelser. Morgen, Anna. Jeg tenkte på vår kommende utflukt. Det høres bra ut. Hei, John. Jeg er enig. Jeg er spent, men hva med sikkerheten? Det er et viktig poeng. Jeg vil definitivt ikke havne i en skissemessig situasjon. Nøyaktig. Vi bør velge et trygt område og kanskje til og med undersøke det på forhånd. God idé. Å sjekke anmeldelser eller anbefalinger kan hjelpe oss med å finne de beste stedene. Ja, og det kan være lurt å reise i en gruppe for ekstra sikkerhet. Avtalt. Det er alltid bedre å ha venner rundt seg, spesielt på ukjente steder. Og vi kan dele ansvaret for å holde øye med eiendelene våre. Perfekt. Med litt planlegging får vi en morsom og trygg opplevelse. Leksjon 23. Gjøre nettsider interaktive. Hei, Anna. Jeg har undersøkt hvordan det er mulig å gjøre nettsider interaktive. Hei, John. Det høres spennende ut. Hvilke aspekter fokuserer du på? Jeg ser på multimedieelementer som videoer og animasjoner for å engasjere brukere. Det er en flott tilnærming. Interaktiv betyr at leserne kan delta aktivt i stedet for bare å lese. Nøyaktig. Å legge til spørrekonkurranser eller meningsmålinger kan øke brukerengasjementet betraktelig. Ja, og inkludere delingsknapper for sosiale medier kan også forbedre interaksjonen. Jeg er enig. Jo mer interaktiv siden, jo mer sannsynlig vil brukerne komme tilbake. Absolutt. Det skaper en fellesskapsfølelse og oppmuntrer til tilbakemeldinger. Jeg er spent på å eksperimentere med disse ideene og se hvordan de forbedrer brukeropplevelsen. Leksjon 24. Planlegg en tur. Hei, Anna. Ja. Jeg skal kjøre dit i helgen. Har du noen spesifikke aktiviteter i tankene? Hei, John. Det høres spennende ut. Jeg tenkte at vi kunne utforske noen lokale turstier. Flott idé. Vandring er en fantastisk måte å få kontakt med naturen og holde seg aktiv. Absolutt. Dessuten er det en fantastisk mulighet til å ta noen vakre bilder. Vet du om noen spesielle stier som anbefales? Jeg har hørt at Silver Lake Trail tilbyr fantastisk utsikt og passer for alle ferdighetsnivåer. Det høres perfekt ut. Jeg elsker stier som er tilgjengelige, men likevel givende. Nøyaktig. Vi bør også pakke en piknik for å nyte på toppen. Jeg er alt for det. Det gir en fin touch til eventyret vårt. Leksjon 25. Kunstens magi. Morgen, Anna. Jeg har alltid vært tiltrukket av landskap og naturmalerier. Hei, John. Og jeg elsker de også. De kan gi en slik følelse av ro. Nøyaktig.
Det er noe så beroligende med å være omgitt av natur i kunsten. Ja, og de fremkaller ofte følelser av nostalgi eller vandrelyst. Har du en favorittkunstner kjent for landskapsmalerier? Jeg beundrer verkene til Claude Monet, hans bruk av lys og farger er fascinerende. Monet er fantastisk. Hans malerier fanger essensen av naturen vakkert. Jeg setter også pris på hvordan ulike kunstnere tolker landskap i sine unike stiler. Faktisk. Hver kunstner kommer med sitt perspektiv, noe som gjør kunsten så mangfoldig og berikende. Leksjon 26. Rettferdighet i produktutvikling. Hei Anna, jeg leste om et nytt selskap som knytter bånd til produktene deres. Det er ganske nyskapende. Hei John, virkelig? Hva er betydningen av båndet? De oppmuntrer til rettferdighet i produksjonsprosessen og sikrer etisk innkjøp. Det er en prisverdig tilnærming. Det er viktig for bedrifter å forbedre produktene sine på en ansvarlig måte. Absolutt. Forbrukerne blir mer bevisste på hvor produktene deres kommer fra. Ja, og åpenhet i produksjonen kan bygge tillit mellom merkevarene og kundene. Nøyaktig. Det er en vinn-vinn-situasjon for både bedriften og forbrukerne. Jeg håper flere bedrifter tar i bruk lignende praksis i fremtiden. Jeg også. Det er viktig for oss å støtte selskaper som prioriterer etiske standarder. Leksjon 27. Varme dager ved vannet. Hei Anna, husker du uken vi var der? Det var veldig varmt. Hei John, ja. Solen stekte, men vannet var fortsatt så forfriskende. Nøyaktig. Jeg elsket hvordan vi kunne kjøle oss ned etter å ha tilbrakt tid i solen. Jeg også. Svømming føltes som en perfekt flukt fra varmen. Likte du strandaktivitetene? Definitivt. Å spille sandvolleyball var et høydepunkt for meg. Hva med deg? Jeg likte virkelig å bygge sandslott og samle skjell langs kysten. Det høres gøy ut. Det er utrolig hvor enkle aktiviteter kan skape slike varige minner. Leksjon 28. Velge pizzapålegg. Morgen Anna, når det kommer til pizza, elsker jeg pepperoni og sopp. Hei John, det er klassiske valg. Men la oss gå med halvost for variasjon denne gangen. Det høres ut som en god idé. Ostepizza er alltid en publikumsbehager. Nøyaktig. Det balanserer fint med påleggene. Hvilke andre pålegg liker du? Jeg liker også oliven og paprika. De gir en fin crunch og smak. De er deilige. Jeg foretrekker litt varme, så jalapeños er også min favoritt. Krydret jalapeños kan virkelig heve smaken. Kanskje vi kan ha en blanding av alt. Det ville vært perfekt. En variert pizza er alltid morsommere å dele. Jeg er spent på pizzakvelden vår.